Nå har han ikke hengt opp badebuksa si i dag heller. Kunne bli jordslag på han av tingen. Nei, han er helt håpløs. Og jeg må si at jeg ble også veldig skuffet over at rektor Lønning, rektor ved landets største universitet, passet på seg på en sånn popularitetsbenker. Tusen takk for en hyggelig aften, fru Fleksnes. Det var da så lite, Larsen. Fru Fleksnes? Ja, Larsen. Det er en ting jeg har tenkt på. Slik som omstendighetene er, slik situasjonen har utviklet seg, så er det vel kanskje på tide å slutte med å si de til hverandre. Jeg heter Einar. Nei, men så pent navn. Populært kalt Einarmann. Magnhild her. Jeg vet det. Jeg slår opp i campingregisteret, så jeg vet at du heter Magnhild. Men jeg tør ikke kalle deg sånn med fornavn sånn uten videre, vet du. Du kunne jo ta det ille opp. Ja, men vi må vel begynne å bruke fornavn nå som... Så vi skal slå våre pjalter sammen, som det heter, hva? Ja, dele bo og... Ja, du... har du nevnt noe om dette mellom deg og meg på søndag? Nei, ikke enda, men jeg skal snakke med henne. Han kommer ikke til å ha noe imot det, han. Han kommer til å bli så glad, så... Ja, det håper jeg da, sannlig. Ja, men datteren din da, hvordan tror du det? Men det er ikke noe problem. Hun skal gifte seg selv. Hun er neste uke. Ja, men du, da kunne vi jo ta dobbeltbryllup da, jo. Men det har jeg virkelig ikke tenkt på. Ja, men du, det var jo en strålig idé. Du, verden, så godt du danser, Einar. Sier du det? Ja. Sier du det? Hæ? Du slo det ikke da du gikk over ende i fugledansen da? Nei, da, det var bare koselig det. Jeg datt jo opp på deg. Ja, det var jo bare koselig det. Den del har blitt brukt ut til skattene. Ja, så er det vel på tide å si godnatt da. Ja, takk for følge. Og takk for... samværet. Det skulle bare mangle. Vi er jo naboer. Og dessuten må jeg jo ta med litt av det nå når vi skal... Ja. Så er det vel kanskje best å tenke på refrenget. Ja? God natt, Einar. God natt, da. Så ses vi i morgen, da. Ja. Ja, så ses vi i morgen, da. Ja, så tar vi den turen langs kysten, ikke sant? Ja, bilen min er gammel, men den putrer og går fremdeles. Det er jo akkurat som vårt, det jo. Ja, vi putrer. Ja, og går. Ja, sov godt, Einar. Så godt. Magni. Oh,
hva du skulle sagt, Einar? Ja, hva var det noe jeg tenkte på? Ja, hva var det du tenkte på, Einar? Sei, mennene. Ta hele posen. Du kan jo kose den med den på sengen. Ja, takk. God natt, da. God natt. Så glemmer du ikke å nevne dette for sønnen, liksom. Neida. Det blir ikke noe problem, det. Nei, det blir ikke noe problem, det. Det blir problem, det. Trodde ikke du var hjemme? Trodde ikke jeg var hjemme, nei. Trodde ikke jeg var hjemme. Jeg har vært her i 4, 7, 8.5 timer jeg har vært her nå. Vet du hva klokka har blitt på kvelden? Nei. På natta, vil jeg si. Ja. 11:15. Det går ikke an! Ja, og... Du, verden som tiden flyr! Jeg synes ikke det er lenge siden du drev rundt deg med den lille trehjulsykkelen din, jeg vet du. Tiden blir bare borte for meg, altså. Hvorfor har du spjåka deg ut sånn? Hattestyr og krøll i håret og dumme kulleramma di. Jeg har vært ute. Ja, visst har du vært ute. Jeg har vært inne. Jeg har i hvert fall ikke vært. Jeg har vært så redd på deg. Jeg har vært så redd. Satt her. Her satt jeg og var redd for deg. Jeg visste jo ikke hva som hadde skjedd. Du kunne lagt en lapp til at jeg er der og der. Jeg er så ingenting. Ikke noe mer skjer. Artig måte å tilbringe lørdagskveld på, skal jeg si det. Jeg var så redd at du prøvde å koble av litt grann for å se på TV eller sånt og høre på radio. Men uansett hva jeg hadde på der, så ble jeg minnet om deg da. Så skrudde jeg på, da var det der i filmen på TV. Modern Times over på Sverige, så spilte han et sånt morskapsprogram fra mora. Det var ikke så lett, skjønner du. Så tenkte jeg, da skruer jeg hele greia, så tar jeg og leser en bok, og det var en bok om mord. Mord, så der, tenkte jeg bare på deg. Jeg visste jo ikke hvor du var. Kan du ikke bare stikke av sånn? Alt kunne ha skjedd. Så kom jeg på det. Kanskje hadde gått ut i skogen. Kanskje hadde gått deg vill og satt fast i en revesaks eller noe sånt. Jeg skal si deg ting. Det var like før jeg gikk rundt og vekte opp alle mannfolkene i hele leiren for å gå manngal etter deg. Det var vel første gang i ditt liv du har hatt manngal etter deg, tenker jeg. Og så tenkte jeg at du hadde gått ned til vannet. Du kan jo ikke svømme uten at du har de der blåseoppringene rundt på armene dine. Du har glidd av, vet du, innom tang og tare og forrestning. Kanskje flytt langt midtfjord og blitt tatt av en snurpenot eller russisk ubåt. Jeg visste jo ingen. Du kan vel i hvert fall ligge i beskjed deg, så du må ødelegge hele kveld for meg. Hvor har du vært? Jeg har vært på dans. Hva? Jeg har vært på dans. Jeg har vært på dans. Jeg dukker, skjønner jeg. På 5 meter. 6, 7. Ja. Satt sånn, blup, sånn i øret. At du hadde vært på? Jeg har vært på dans. Så du har vært på dans, du, ja. Ja, ja, det er jo greit det å gå ut og fjase og danse når ens eneste sønn sitter hjemme og holder på å sulte ihjel. Ja, men har du hørt sånt? Ja, da danser ulvemødrene, da. Nei, fy deg. De tøyte. Nei, men har du, nå får du... Fløyfil er du? Nei, nå gir du deg. Nei, du er fløyfile. Ordentlig fløyfile. Du, ja. Du vil ha middag. Ja, hvorfor tror du jeg har det hølet under nesa da? Jeg skal ta opp en bokse. Takk, ikke mer boksemat til meg denne sommeren, nei. Så lei av å være fiskeboller i hvit saus. Nå kjenner jeg snart ikke forskjell på fiskeboller og klumper i sausen. Hvor skal du nå, modern?
Hvor skal du? Jeg skal være nede i kiosken og kjøpe noen varme pølser til vars. Kan ikke han tenke deg noe kan vi? Jeg går bak, jeg vet. Kan du gå bak? Jeg går bak. Han bor inne i byen. Jeg går bak. Hysj, du, hele leiren våkner. Kom deg inn. Har du drukket eller noe? Tenk oss å stå og skjemme oss ut på hele campinggreiene. Må det være som har skjedd med deg, kjenner jeg ikke igjen. Du er svime rundt, du, som en sånn forelsket tenåring. Nå er jeg skamvaler deg flere ganger. Du gjør så mye rart, så jeg blir så flebb. Så plutselig så begynner du å synge, og ingen har sagt det, alle sang. En annen dag stod du og lo utenfor her. Jeg hadde ikke fortalt en vits i noe på flere timer. Jeg kjenner deg ikke igjen, altså. Jeg blir... Modern? Ja. Gjorde du noe med lyset nå? Nei da. Skru deg av på, Neida. Av på, Neida. Og så av, så på. Nei. Sikkert? Ja. Da svartna det for meg. Hva du sier? Er dette gulvet? Nei, men ikke tøys av. Har jeg besvim? Nei, men og ligger rett ut? Nei, ikke tøys nå. Nei, du skjønner, antagelig er det på grunn av sult. Så har jeg fått sånne mangelsykdommer. Skjørbuk og beriberi. Skjørberi. Det er for at håret er løst. Ja da, det stemmer. Tennene er løst. Og nå kom smertene her i magen. Og det er akkurat sånn neglesprett på tolvfingertarmen. Se her da. Se her. Se på den du. Hva er det for noe? Seimann. Seimann? Ja. Til middag? Ja, så kan vi leke at det er seikaker. Jeg er så slapp. Jeg klarer ikke å løfte. Jeg tror jeg nøyer meg med et lår, ja. Ja, ja, fru Esplid. Hjertelig takk for et veltillavet og fikst anrettet måltid. Det manglet bare det lille persilledrysset. Og hva heter det, sier han? Rød seimann. Går du over støvleskaftet her, altså? Nei, men du... Nå skal du og jeg ha oss en ordentlig koseprat ved. Hva vi skal? Det jeg skulle sagt var det at... kan ikke ha vært så lett for deg bestandig. Bo sammen med moderen din og... Ja, at jeg måtte ta hensyn til meg og sånn. Kanskje jeg har krevd for mye av det. Nei, det kan ikke ha vært lett for deg å ha meg rundt deg som dag ut og dag inn, vet du. Nei, det har vel ikke bestandig vært så lett for deg å ha meg sånn rundt deg noen dag ut og dag inn. Og etter at fatteren lø og det der, så jeg hadde jo ikke vært noe til sønn hvis jeg hadde gitt deg på båten da. Og det der at det blir en liten krangel ny og ned, det gjør i alle ekteskap det. Hæ? Nei. Nei, at når folk bor sammen med det, ja. Om det da er mann og dame, ja. Som bor i ekteskap, ja. Eller da mor og sønn, ja. I morskap, ja. Ja, så blir det konflikter, ja. Sånn krangel, småkrangel. For eksempel, da jeg kom inn i vogna og jeg ventet at du satt der, og at det var varm mat og sånt nå, så var det helt kaldt, ja. Ingen der, ikke noe varm kaffe, ikke noe mat. Ja, så satt jeg meg der og begynte å sture liksom. Ja. Det var ikke ordentlig irritert, så mens jeg satt der, ja. Og tiden gikk, så begynte det å vokse opp en sånn vond, mørk følelse, ja. Inni meg. Så liksom, enda jeg visste jo hele tiden at det, liksom en middag nå, midt på sommeren, fra eller til, spiller jo ikke noen rolle. Ja, jo, men det gjør det, skjønner du, for men du har jo like stor rett som alle andre, du, til å skape ditt eget hjem, og leve ditt eget liv. Nei. Skulle ikke ha kastet bort ungdommen din med å ta deg av moderen din, vet du. Det er for snill, du vet du. Ja, det er det også det da. Men det er jo som det er. Og det har jo gått veldig bra hin til at vi har bodd sammen, så det skal fortsette. Ja, men jeg kan ikke fortsette sånn, skjønner du. Det er mange ting vi kan forandre på. Det er mange ting som kan bli annerledes.
Hva er det du driver og brygger på nå, du? Vet du hvor jeg var henne i kveld? Ja, du sa du var på dans, hadde jeg hørt det. Ja, men jeg var ikke alene. Det var så bra. Jeg har sagt det mange ganger, ja. Du sitter for mye hjemme alene og sturer. Gå mer ut, har jeg sagt. Finn deg noen sånne jevnaldrende ugler og gå ut og kose deg med. Så har du jo bingo, vet du. Passer fint for din hjernekapasitet. Blir ikke sliten eller noen ting. Men det var en mann jeg dansa med. Ann? Må ha vært fugledansen i tilfellet. Det var en mann jeg dansa med. Jeg vet ikke hva du sier. Jeg vil... Du skal være den første til å få greie på det. Jeg har hørt om den dansingen din. Ja, men det er ikke det da, skjønner du. Hva er det nå da? Jeg har tenkt å gifte meg igjen. Du, se på den du snakker til, har du sagt til meg før. Jeg hører ikke hva du sier, jeg, på grunn av det der jeg hører. Og det, jeg synes du sa at jeg har tenkt å gifte meg igjen. Ja, jeg sa det. Ja, jeg sa det. Åh, jeg visste du skulle bli glad. Han fridde i kveld, han, og jeg sa ja, yes, og vi skal gifte oss, vi begge to. Vi skal ikke ha noe sånn griseprat inne i vogna her. Tenk å snakke sånn til sønnen sin. Gå og skyld munnen din. Gifter jeg i din alder? Skal du inn i Guinness rekordbok, eller? Det er klart at det er ikke så lett for deg å ta det sånn med en gang, vet du. Nei, det har ikke noe med å ta det sånn med en gang eller en annen gang. Skal ikke ha noe av det jeg snakket der. Jeg har snakket deg bort fra det to ganger før. Du er for gammel til å gifte deg, du, vet du. Folk kommer til å le seg hjel. De kan le så mye de vil for meg. Det er bestemt det. Bestemt. Trodde du skulle bli glad, jeg. Glad? Og hvem er den gamle halliken du har fått på kroken? Nå er det nok! Du kaller ikke Einar for en gammel hallik, så vidt du vet det. Nei, nei, nei. Så er han ikke noen gammel hallik, da. Nå må jeg i hvert fall være en gammel fyllik når han tenkte å gifte seg med deg. Tenk også å si sånn til moderen sin. Ja, hva vil du jeg skal si, da? Du kunne gratulert meg. Kunne sagt, håper du blir lykkelig, mamma, kunne du sagt. Kunne du sagt det. Det kunne i alle fall gitt Einar en sjanse. Nå har jeg ikke engang treffet den. Nei, jeg har ikke noe interesse av å treffe den heller. For nå vet jeg nemlig hvem som sto bak at det ikke var middag på bordet her i dag. Det var han der, det. Det var han, det. Ja, denne sommeren her, den ser ut til å bli riktig koselig, den. Jeg har ikke tørt å si det til deg før, jeg. For det... Det var først i forrige uke at vi ble klar over at det var ekte kjærlighet. Ekte kjærlighet? Hvor er spypåsen, sier jeg. Modern, du er 65 år. Når du er 65 år, da er du ikke 18 år. Når du er 65, da må du begynne å oppføre deg som du er 65. Du må fatte og begripe. Du er for gammel til å gifte deg, du. Kjærlighet har ingen alder, sier André Bjerke. André Bjerke? Ja. Jeg synes du var Einar du kalte den, for litt siden. Unnskyld at jeg spør, men hvor gammel er egentlig han der huskerud-Casanovaen din da? Han er ikke noe huskerud-Casanova. Einar fyller 68 om to måneder, han også. Så er han enkemann, akkurat som jeg. Du, nå tror jeg at vi to skal ha oss en ordentlig liten prat om dette her. Du skjønner at nå må du begynne å bruke den der lille knotten din. Du skjønner at det er han der gamle røret. Ja, men har du hørt sånn? Ja, men derfor det er deg jeg tenker på, mamma. Ditt beste. Du skjønner at han der gamle røret, det er ikke deg han er ute etter, vet du. Sånn, sånn kropps... Sånn. Men han skal ha gratis hushjelp. Nei da. Fri tjenestejent og sykepleier skal ha. Så dukker opp enkelt. Ikke
da, vet du, 65 år, giftesjuk, og så sier han her ene, Magnil, skal ikke vi to slå våre pjalter sammen? Så sier du, jo da, Einar, så dum som en støkke tre, vet du. Tenk på det livet du får sammen, da. Bare masing fra morgenen til kveld. Magnil, hent potta! Magnil, smør meg på hofta! Magnil, hvor er det blitt av tøflene? Du skjønner å begripe livet ditt sammen med han der gamle grisen her. Det kommer til å dreie seg om prostatapiller og brokkpinn. Men har du hørt sånt? Einar har god helse, han skal jeg si det. Og så er han glad i meg. Du, han har bodd i Bergen i mange år, men nå har han flyttet til Oslo. Og der har han egen butikk, vet du, med aviser og blader og tobakk og sjokolade og lakris og seimenner. Ja! Det var bra. Forgiftet. Da skal jeg få gratulere med et vel utført kupp. Hva? Du har fått en eldre seimann med penger, ja. Der skal du få problemerne. Du skjønner, han er ikke snill, han. Du sier? Han er ikke snill. Og nå nytter ikke å ringe meg og si, Marve, kom og hent meg. Den gamle seimann er ikke snill mot meg, for jeg advarer deg. Jeg kommer ikke til å fungere som noe krisesenter for deg, nei. Og leiligheten, den har jeg blitt budt over 300 000 for, jeg. Takk noe med å selge vår leilighet, du vet du. Einar og jeg skal flytte fra Oslo, vi. Skal få oss et koselig lite hus ved sjøen, og der skal vi tilbringe våre eldre dager. Bare han og jeg. Jeg dør av lykke. Ja, det skal ikke skje sånn huksens og fluksens, da, vet du. Du skal få god tid på det. God tid til hva da? Du finner deg et sted å bo. Finne meg et sted å bo? Ja. Å, ja vel, ja, jeg skjønner. Det ligger en ondt uttenkt plan bak dette. Nei, her. Neida. Jo da, jeg skjønner. Jeg skal drives bort fra barndomsheimen med vold og list. Ja, det er jo like annet å vente seg. Det etter å ha gått og tatt meg av deg gratis i alle år uten å få et øre for det. Har ikke fått kvittering nå. Ja, så, ikke sant? Så er jeg blitt litt eldre opp i året, ikke så rask å røre som før. Så kan du ikke drive meg så hardt som før, ja. Så kvitter du deg med meg. Det er ikke noe å si på det. Det er jo tidens melodi, det. Bruk og kass. Bruk og kass. Ja, men nå har jeg jo full anledning til å få det er den lille ungkarsleiligheten som du har snakket så mye om. Aldri snakket om noe. Jo, da, det har du det. Jeg mener, du, vi vil ikke bo sammen med vårs. Sammen med? Ja. Du har ikke tenkt å dra han der amorøse pensjonisten inn i vår leilighet nå? Som jeg har blitt selveier enda og tenkt. Det er bare midlertidig det da, skjønner du. Kan vi bo i den leiligheten han har bodd i hele tiden? Nei, jeg kan ikke, for der skal datteren hans bo der. Ja, der skal datteren hans bo der. Ja, det er typisk. Alle grafser det seg, det er ingen som grafser det meg. Hvor skal jeg bo enn jeg da? Skal jeg bo i en furubarhytte i Nordmarka og bli friluftsmenneske? Ja, jeg skjønner godt opplegget ditt. Det er jeg ut og han inn. Ja da, du ut og han inn. Over mitt lik, over mitt døde lik skal den gamle grisen oppi pappaseng. Ja, men da får du ta det med ro da. Ta det med ro selv, du. Jeg skammer over deg. Pappa er ikke blitt kald engang, for du begynner å fly med fremmede. Du, pappa har vært død i 10 år, han. Ja. Ja, du snakker som om du kom fra begravelsen i går, du. Ja, du prøver å glemme pappa, du. Neida. Jo, jeg tar vare på minnet hans, jeg. Og hvordan tror du det skal bli for meg, da? Og måtte se på at den der pensjonerte gravboken går ut og vaser i vår leilighet og leter i mine ting, og kanskje til og med prøver å legge seg på pappas plass i dobbeltsenga. Men siden av deg, det kommer jeg ikke til å orke å se på meg, altså. Da går jeg ut av soveren, sånn. Du treffer han i morgen. Jeg bedt han hit til kaffe. Ja, da kommer ikke jeg i hvert fall. Han har med seg datteren sin, og han... Han har med seg mye datter han vil, og meg interesserer meg. Hun gleder seg så fælt til å treffe deg, altså. Well, well, well. Å nei, du. Den tok jeg. Nei, du prøvde det gamle trikset ditt, vet du. Heng ut dameangene, så skal Marve... Neida. Den tok jeg med en gang. Tror jeg vi har datteren av der Seimann, da? Tror jeg vi har det? Tror jeg vi har den der feite, dumme, ekle seikaka hans, ikke med brun saus engang? Du, vær er hverken feit eller dum. Forresten, så har du jo helt sikkert sett deg. Hvor skulle jeg sett, hun?
Nei, men den bor jo i vogna ved siden av her, jo. Ved siden av der? Nei, på det siden. Foran? Der, ja. Bak der. Bak der? Ja. Den nærmeste vogna? Ja. Er det hun? Du mener hun? Hun er fra Bergen. Hun der er kvikke lille som står utenfor og sier sånn, god morgen, Fleksnes. God sommer. Så, hun som pleier å ligge på den siden der, borte ved busken hun ligger på campingsenga, som bare har den der lille buksa på seg der, så det er ikke noe på der, sånn. Er det hun, ja? Jeg visste du hadde sett det. Sett og sett. Puppet. Jeg har vel bare gått forbi, så har jeg bare gjort sånn. Men du, det kommer jeg på. Hvis, og det er du gifter deg med han der Einar. Ja, Einar heter han da, vet du. Er det han heter, akkurat. Okay. Jo, det jeg lurte på da. Hvis du gifter deg med han, da blir hun som ligger på campingsenga og soler seg, som bare har en bitt lille buks her, altså ikke noe på her. Hun blir tremening, liksom. Allmenning, jeg kommer på etter det. Flermening. Nei, hun blir din stedatter. Ja, det gjør han, men det er koselig det. Ja, men det som jeg lurer på, det er at hvis jeg da gifter meg med hun, det er bare hvis altså, at hun som soler seg på campingsen, ja, så bare er det bitte lille buksa, altså ikke noe på det. Da, hvordan blir det da? Fattig. Da blir du min svigermor, da jo! Ja, det er rått, Polke, det finner jeg meg ikke. Du, det spiller ingen rolle, det der. Det. Hun er forlovet og skal gifte seg, hun også. Er det, ja? Ja, da sprakk det opplegget også, da. Skal gifte seg samtidig med meg? Vi skal ha dobbeltbryllup. Nei, men tenk så artig, da. Stereobryllup med full lykke på to kanaler. Og to bruder skal det være. Snehvit og den onde heksa. Vet du hva jeg tror? Jeg tror du er sjalu, ja. Jeg går og legger meg. Ikke snakk til meg. Signe maten og eget. Og her spilles det? Ja. Ja, jeg bor jo med trekspill. Trekspill, det er sommerens eget instrument. Jeg satt inn i vognen og prøvde å høre på radioen, så hørte jeg du begynte å spille. Så jeg er glad i trekspill. Det er ingenting her som levende musikk. Det er sangen. Og du satt rundt der. Den da. Blælde! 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 Det er noe eget med trekspill. Trekspill er et tøylig begrep. Nei, du, det er grunnen til at jeg spurte deg nå, at det var at vi hadde tenkt på, du er klar den 31. Ja. Nøttefjorddagen. Ja. Musikalske medvirkning i de beste hender som vanlig, ja. Ikke sant? Ja, du var jo enorm suksess i fjor da jeg var konferansier der. Ja, husker du det? Ja, jeg husker jeg sa foran deg, sa jeg, nå kommer han. Mann vi alle har ventet på, Nøttefjords Campings, Kalle Jularbo, så kom du inn som en røk og spilte. Det er bra det ikke er tekst på denne. Ja. Det var i fjor, det. Det var i fjor. Ja, det var i forfjor. Ja. Hva blir det i år, da? Ta den. Det er fint med tradisjoner. Ja. Ta den, for det er den du kan. Jeg tror jeg går og bader. Du går og bader, ja. Der har jeg et lite tips til deg. Før du stuper uti, pass på å ta deg dragspillet. Ja. Ja, vet du hvorfor da? Nei. Jo,
Ellers så risikerer du å bli med i dragsuget. Det var ikke dum. Jeg skjønner ikke hva jeg tar ifra, jeg. Nei, kan du begripe det? Nei. Det bare kommer. Ja da, pappa. Så lenge Marve lever, skal ingen glemme deg. Her skal du stå. Og det går bra. Ja, jeg tenkte jeg skulle hjelpe deg å sette opp stoler. Ja, fint. Jo, jeg hørte en sang i radioen nå på morgenen her. Ja. Den er en sånn sang som en sånn gammel slag, jeg synes den passer for deg og din livssituasjon. Jeg får høre. Ja, vet du hva det går? Det går sånn. Det er med kjærligheten som med sitronbrus, når den har bobla fra særesløs. Hvem er som har satt det bildet av faderen din, dere? Hører du at jeg snakker til deg? Få det vekk med en gang! Har ikke han like rett som oss andre, da? Så får litt sol og frisk luft på kroppen. Der skal han stå. Marve, faderen din er død. Ingen er død så lenge noen tenker på dem. Den satt den, tenker jeg. Prøver bare å ødelegge for meg, du, men det skal ikke nytte deg. Einar og jeg skal gifte vårt vi, uansett. Det er ikke noe mer å diskutere det. Har du meg du snakker, eller? Ja, tenk, det er det. Hører ikke hva han sier, jeg håper om han tenner. God morgen, god morgen. Marve, dette her er Einar. Einar, det er Marve, det er sønnen min. Hyggelig. Einar, vær så god, der kan du sitte. Takk skal du ha. Marve kan sitte der ved siden av Einar. Sett deg der, du, Marve. Marve, sett deg der, du. Sett deg der, du, Marve. Å, nei, men dere. Å, nå skal vi kose oss. La meg. La meg ta skjenkningen. Nei, men så hyggelig, da. Hva har man en sønn til? Det er rart med. Den får skjenke som har skjenkerett, ikke sant? Det er rart med det. Det smaker med en kaffekopp på morgen. Å, ja, det er sikkert. Hva sa du, mamma? Nei, men Einar, han stakar, Einar. Nei, men stakar. Fy, skammer deg. Å, det var synd, altså. Det var virkelig synd, det. Så dyr som kaffen er blitt nå. Ja, det er fort gjort. Nå er litt ustø på hånden. Hå! Hvem har prøvd å underslå han? Der skal han stå. Er det Marves far? Ja. Det er det, ja. Får jeg se? Ja, hvis du ikke får fettflekker på han, så. Er det lenge siden? Han har hvilt i 10 år, han. Endelig fikk han fred. Ja, flott fyr. Med blink i øyet. Ja, det ene er glassøyet, altså. Det andre var temmelig glassaktig til tider, det også. Nei, han var en veldig flott fyr. Han falt for den sak han trodde på. For noe sludder. Han falt på fellesslakteri. Det var en gris som datt ned i huet på han. Ja, men det var en stjernegris. Neida, men det var ikke noe godt forhold mellom mor og far. Altså, hva er du sier? De var så forskjellige. Du vet, et faderen med sin dannelse og sin utdannelse, han kunne jo fremmedord og greier. 5 stykker. Mm. Og moderen på sin side. Vet du hva i gata? Lillehjernen fra Stensgaten. Nei, vet du, er det så forskjellig ektefell, så blir det kulde og misforståelser. Og jeg kan godt si at det var ikke lett å være barn i et sånt kaldt ekteskap. Det var som å vokse opp i et kjøleskap, det. Jeg synes din mor er en meget søt og charmerende dame, jeg. Ja, krake søker make, er ikke det jeg sier? Nei, når det gjelder det ekteskapet dere to skal inngå, så har jeg bare én ting å si. Kondoler, sier jeg. Marve Fleksnes, jeg tenker på å gifte meg med din mor. Ja. Med eller uten ditt samtykke. Ja, der kan du høre der. Og jeg akter ikke å sitte og høre på det snakket slik. Hun er tross alt din mor. Ja, dessverre. Dessverre.
tenk å være så rå av hjertelag. Tenk, nå sier hun det. Nå, først i en alder av over 40 år, får jeg høre at jeg var et uønsket barn. Jeg har hørt noe sånt. Ja, da, det var ikke det bare at det var en usedvanlig trang fødsel, men jeg var direkte uønsket. Neida. Jo da, nå får jeg vite det nå. Jeg skulle ikke hette Marve Fleksnes, jeg skulle hette Sverre Fleksnes, skulle jeg hette. Hele livet er ødelagt, og moderen skal gifte seg om en, og pappaen min er død. Jeg kan bare gå ut i skogen og bli spist opp av giftige grevlinger. Du burde ikke såret sønnen din slik mange. Hvem sårer hvem, om jeg tør spørre? Overlat dette til meg. Nei, men jeg har vel full rett å si hva jeg vil utenfor min egen kamp en gang. Ja, men du gjør bare vondt verre. Han gjør det med vilje, skal jeg si deg, for at jeg skal komme i dårlig lys over for deg og Eva. Det tror jeg ikke. Han bare husker faren sin så alt for godt. Han vil hedre hans minne. Et vakkert trekk av din sønn. Ja vel, ja. Du er på hans side, altså. Er det ikke på hans side? Jo da, det er jo det. Alle rotter seg sammen mot meg. Alt jeg gjør er gærlig. Ja, bare jeg åpner munnen, jeg, så får jeg høre at jeg er dum. Ikke den tonen til meg, Magnhild Fleksnes. Jeg bruker hvilken tone jeg vil, jeg. Einar Larsen. Ja, sånn. Ja, sånn. Nå forstår jeg hvordan Marvis far hater. Stakkars mann. Men meg skal du ikke få lagt i en for tidlig grav. Du har ikke vært borte du heller da, vet du. Du fikk da tatt knekken på moderen til Eva. Denne diskusjonen vil jeg ikke fortsette med. Hva er du skal, Einar? Jeg går. Jeg vil ikke gå, Einar. Einar, ikke gå. Ikke gå, Einar. Nei, men du, Einar. Tenk på alle planene våre, Einar. Tenk på det lille huset ved sjøen og kyllingene mine og... Den lille haveflekken og... Ja, jeg mener, en sånn liten krangel skal da vel ikke ødelegge alt det fine mellom vårs to. Du har såret meg dypt, Magne. Ja, jeg er så lei meg om forladels. Åja. Hvis du innrømmer at det var dumt, alt det du sa, så... Ja, ja. Så slår vi inn strek over det hele. Ja. Jeg mente ikke noe av det jeg sa. Modern, mente du ikke det du sa om å bli gratis tjenestejente for en halvsenil Seiman, heller? Uff! Halvsenil Seiman? Hvem sa det? Hun. Det var bare filmer, vet du. Nei, jeg synes det er veldig viktig når dere nå går inn i den hellige ektestanden, at dere har full åpenhet, ikke har hemmelighet for andre. Få det frem. Nei, men jeg har vel aldri sagt at jeg skulle være gratis tjenestejente for en halvsenil Seiman. Ikke det da, jeg satt og hørte det med egne øyne til veldig. Når da? I går kveld, inne i vogna. Da du satt der og fortalte om Einar og alle sykdommene hans. Sykdommene? Oi, ja, det var mye fælt. Og så at jeg ikke skulle ta opp noen diskusjon om sånn med sertifikat og bilkjøring, for at jeg hadde fire dommer for fyllekjøring. Nei, men har du hørt? Har du sagt det? Nei, han bare filmer han. Sette filmen din. Nei, men Einar, ikke gå! Tenk å være så stygg. Enten du vil eller ikke, så blir det bryllup. Blomster har vi. Der har jeg min ring. Der har du din. Men, så gikk vi da. Jeg holdt på å glemme. Bruden. Magnhild! Nå kommer jeg! Jeg må jo si at det er ingen lett dag dette for en sønn på over 40 år å skulle skue sin moder i sånne omstendigheter, utkledd til gul brud. Men når dette er sagt, så vil jeg få lov til å hilse på vegne av familien. Pappa kunne dessverre ikke være til stede her i dag. Ja, vi må gå nå, vi. Vi må gå. Og jeg vil
gjerne gjøre dikterens ord. Ja, men vi må... Hva er det dikteren vi sier om... Vi må gå nå. Ja, nå må vi gå. Hysj! Hva var det? Møll. Marve, mener du virkelig at du ikke vil komme i bryllupet mitt? Vil ikke din sønn delta i bryllupet vårt, så blir det hans sak. Ja, ja. Det minste du kan gjøre er i hvert fall å ta den nye pappaen din i handa. Det der er ikke min pappa, det. Pappaen min, han sitter oppe i et kott i himmelen, han er så sinnet at det fråder av munnen på. Ja, hør, nå er han sinnet, nå er han sinnet. Ja, men så se og dra på litt her, så kommer vi for sent til viesen. Nei, får jeg lov? Kom da, Marve. Nei, ok. Ikke til middagen en gang. Nei. Ja, ja, du gjør som du vil. Men det sier jeg deg at nå leker du ikke med fyrstikket mens vi er borte. Og så tørker du godt av beina før du går inn i vogna. Og når du har badet, så rister du godt på hodet ditt, sånn at alt vannet kommer ut av øra. Ja, så klipper neglene hver lørdag. Ja, dama. Vi er hjemme senest ved 8-tiden. Ja, så du får god tid til å pakke sammen sakene dine. Pakke sammen sakene mine? Sakene der, Ile. Du hadde ikke tenkt å bo sammen med oss. Det blir litt for trangt for tre. Men jeg trodde jeg skulle bo i den kuvøsa di der borte. Nei, der skal de unge bo der. Din mor og jeg har tenkt å tilbringe betebrødsdagene våre der inne. Ja, jeg da? Hvor skal jeg tilbringe knekkebrødsdagene mine da? Nei, men jeg har jo satt opp det lille speideteltet til deg, jeg jo. Med TV-en og alltingen. Hvordan? Står jo der. Det der småtteri der, det er ikke noe speidertelt, det. Det er et enmanns ulvungetelt, det. Det er ikke plass til meg inne i teltet her. Det er dyrplagget. Da kommer bena til å stikke utenfor. Så får jeg sånne sykdommer på føtt og fot. Ja, nå får vi raske på. Jeg skal ta med en bit av bryllupskaken til deg. Det er ikke nødvendig, det, mamma. For det er ikke plass til både meg og TV og bryllupskake. Det er det dumme teltet der. La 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 la. La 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 la. Jaha. Det ble jo en trivelig sommer det her da. Når jeg kom hit hadde jeg i hvert fall en mor og et sted å bo. Nå står jeg her både morløs og husløs. Ja, la dem gifte seg. La dem smise i hymenens lenker. Smise den dårlige lodding denne bryllupet der. Klokken slutter å klinge, så åreglet slutter, så går det der ekteskapet opp i limingen. Det er jeg helt sikker på. Jeg går ikke og kle meg ut som noen pingvin for å tekkes de folka. Og jeg har heldigvis det gode humøret mitt. Mitt gode humør skal ikke bli ødelagt av sånn oldies påfunn som det er der. Ble jo forresten ikke invitert til det første bryllupet til moderen heller, så. Samme kan det være. Moderen. Hvorfor gjorde du dette mot meg, da? Nå er du ensom nå, Arve. Nå er du ensom. Nå er du ensom nå. Men jeg har TV-en. Det er ungdomsprogram med rock på Sky. Ta-ta-ta-da! Ka-da-ka-ka! Ka-da-ka-da-ka-ka! Det var det mest slitsomme jeg har vært med på. Jeg tror jeg har fått for små vinger, jeg. Det er et småtteri her. Baksa og slo, men det var liksom ikke noe oppdrift i dem. Jeg skal ha XXL-vinger, jeg skal få bytte av med en gang. Snakker om uflakt, men jeg er død om. Ja, ja. Den veien skal vi jo alle vandre. Så dette er altså den siste campingplass der vi alle skal samles. I en stor hvit flokk til slutt. Her var det ikke mye hvit flokk å se. Hallo? Er det noen flokk her? Eller...
Kanskje jeg er det første menneske som har kvalifisert meg til å komme helt fram. Her har vi perleporten. Det er sikkert samme system som det er på internasjonale flyplasser, at du har to utganger. Du har grønn for dem som har god samvittighet, og så har du rød for dem som har kreditkort og svart samvittighet. Da går jeg inn på grønn. Ledige rom. Åpent hele døgnet. Unngå henvendelser i lunsjtiden. Marve Fleksnes. Ja, ja. Ja, ja. Ja, der... Ja, jeg er Peter. Ja. Ja, det er Sankt Peter, ikke sant? Ja, ja. Sankt meg her og Sankt meg der. Vi er ikke så nøye med titlene her oppe. Hva kan vi hjelpe med? Nei, hjelpe og hjelpe, det er det at jeg er død, altså. Ja. Ja, selvfølgelig. Ellers hadde du vel ikke noe her oppe å gjøre, hva? Ja, hva kan vi stå til tjeneste med? Jeg vet ikke, jeg har ikke vært død før, ja. Nei vel. Men det er det at jeg vil inn perleporten, altså. Ja, du vil inn gjennom perleporten? Ja, unnskyld at jeg spør. Kan jeg si du? Ja, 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 selvfølgelig. Her oppe er vi alle dus. Ja, så å si da. Ja. Jo, altså, heter det perleporten? Eller heter det perleporyten? Nei, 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 nei. Det heter perleporten. Det er akkurat for hvis jeg var deg, så ble jeg tatt og satt og skrevet et sånn rundskriv ned til dem som er på jorda, som spiller en gramofonplater. For de gjør ofte, vet du, sånn perleporyten, og perleporyten. Du vet ikke sant? Jeg og Torvald og Johannes, vi skal vandre gjennom perleporten min. For det skal jeg og Torvald. Er det du får meg til å stå og gjøre? Det går da ikke an. Ja. Det heter perleporten. Ja, og dit vil jeg inn, altså, på grønn zone. Ja, men jeg kan ikke ta meg av deg akkurat nå. Du får komme efter lunsj. Er det lunsj nå? Det var... Ja, nei, takk. Du kan ikke komme inn i himmelen uten at du er blitt kontrollert og godkjent. Så du får vente her ute så lenge. Ja, men bare at jeg er så sulten. Jeg har hatt lang opptur, så jeg er helt sånn innhol. Hva er det for noe? Innhol. Inn. Jeg synes det ser ut som du er uthol. Men er det noen restaurant her? Restaurant her? Ja. Du er ikke på noen gourmetreise med varige minner for livet, Fleksnes. Du er død nå. Jeg er død nå. Men matlysten lever. Ta norsk. Den. Kronos Ekko.